det du gjør? Gjør det helt. Ikke stykkevis og delt. Nå er det jo på tide å begynne prosjektet, da. Så nå må vi få denne KrF-stripa, denne gule stripa, er jo herfra. Sånn skal det gjøres. Da er vi i gang. Dette blir en god start. Men det er litt langt herfra opp til Hovden, da, men det er i hvert fall en god start. Ok, Kai. Nå har vi gjort grovjobben her inne, så nå må du fullføre prosjektet. Motivasjonen for å jobbe med denne saken her? Nei, motivasjonen er å få en ny tofeltsveg med gul midtstripe. Det vil bety veldig mye for næringslivet. Ikke minst for de som trafikerer vegen opp og ned hver dag. Og også at vi kan få et internt arbeidsmarked mellom kommunene i Setesdalen. Og det tror vi trenger av forskjellige årsaker. Og så har det veldig mye å si for det reiselivet, både om Veten til Hovden og ikke minst sommertrafikken gjennom Setesdalen. Setesdalen er jo en veldig fin naturperle å kjøre gjennom, og med god vei så håper vi på at besøkstallet vil stige betraktelig. Hva er det for slags angrep? I gang med å måle gul midtstripe opp igjennom. Ja, det er det jeg holder på med. Ja. Og så er det jo med å utbedre noe imens. Hvordan er standarden her? Den er ikke mer enn den må være, og i grunnen ikke de heller. Skal vi gå bort og se her? Er dette forsvarlig? Ja, de vil ikke egentlig uttale meg om. Det er ikke bit, men... Det er bare en mening om det, at veien er for dårlig i lange, lange stykker. Men så har vi jo fått nye stykker som er meget bra. Som vi håper jo. Når det gjelder trafikksikkerhet, så er det jo viktig at veiene er gode. Og oppover her så er det utgangspunkt litt for smale og enkelte plasser. Og så er det nok, i hvert fall spørsmålet om våren, nok så humplete og vanskelig å kjøre noen plasser. Synes du at politikerne har satsa nok på infrastruktur i Norge? Nei, jeg mener ikke det. For jeg mener at de kunne satsa mye mer på infrastruktur, og i stedet for å investere i diverse aksjer utenom land, så kunne de heller investert i infrastruktur både på riksveger og på jernbane. For jernbane på grunn av miljø, og ny og fin vei er også et miljøforbedring. Jeg kommer fra Evje. Da kjenner du veistrekninger veldig godt. Ja, og der nede er veien ganske god. Det som er utfordringen er å få til de små prosjektene som gjenstår for at det skal være skikkelig vei med gul stripe helt til Hovden. Hvorfor er det så viktig å få det helt ferdig? Det er jo for å både kunne sikre at folk kan bo rundt om i hele Setesdalen, at den kan være trygg på en god og sikker vei. Men så er det jo sånn at Setesdøl er glad i å skape ting, drive næring, og for at det skal fungere, at de kan ha sin virksomhet også nord i dalen, så er en vei helt forutsetning for å lykkes. Dette her er Tøybleier. Nå er vi i Valle sentrum i Setesdal, og her finner du et gammelt hotell fra 1935, Bergtun Hotel, som vi i Bleieboden har kjøpt. Og der har vi nettbutikk, og vi har lager i kjelleren der vi sender ut alle varene. I tillegg har vi et lite lokalt utsalg og en liten kafé-spiseri. Vi ble i 2008 kåret til årets nykommer av Posten på nett. Og det er klart at for oss er det superviktig at infrastrukturen fungerer. At
transporten går knirkefritt, og at det er minst mulig muligheter for uheld underveis. Hvor mye omsetter det for i år? I fjor var det 6,3 millioner. Ja, Bleieboden er jo en suksess i seg selv. De er en av de største brukere til transport i dag. Og fremkommeligheten og sikkerhet i transport er viktig. Og vi vet ikke om de kan vekse uhemmet uten at de har tilgang på god vei. Jeg studerer ved universitetet. Jeg tar en mastergrad i logopedi. Når jeg er ferdig så vil jeg ha litt jobberfaring, og så er planen å flytte tilbake til Setesdal. Hvis det er jobbmuligheter, selvfølgelig, og hvis det er tilrettelagt for det. Hvis man er avhengig av å reise mye, kjøre mye bil, som mange er i mange yrker, pendling, så er vei enormt viktig for å flytte ut i utkanten Norge. Skal vi skape en fremtid, og skal vi skape arbeidsplasser, skal vi ha en region som kan leve og ånde, så er jo samferdsel ut av Setesdal er jo kjempeviktig. Og ikke bare ut av Setesdal, men inn til Setesdal er jo det som vi skal klare å gjøre om til litt å slå på kasseapparatene her. Både turismemessig, både sommer og vinter, så er veien det som gjør at du kan utvikle det. Og vi tenker også mye i forhold til landsdelssammenheng. Så kysten er viktig for oss, og der er puls og høy aktivitet i næringslivet. Og Setesdal er viktig i forhold til ferie, fritid, rekreasjon. Å få til en bra samhandling der, altså bruke ressursene våre på det vi kan tilby og omvendt. Og da er det viktig med framkommelighet og trygg ferdsel. Det som har vært hovedutfordringen i Setesdal før er jo bæreevnen. Sånn at de strekker som er smale har vi jo sett er dårlig bæreevne, sånn at før så tenkte en jo mye å utbedre strekk. Vi ser jo nå at vi like godt må bygge ny vei og tilbakeføre gamle vei til enten en lokalvei eller bare grave den vekk. For det er såpass dårlig. Blir det dyrere eller billigere? I forhold til opprinnelige planene så er det jo det som har gjort en del av kostnadsøkningen. Men vi ser at utifra det å i dag skulle bygge en trygg vei, og med tilstrekkelig bæreevne, så vil det være en dyrere måte å bygge i trafikken og sånn, som vi nå rett og slett bygger nytt. Utfordringen er å få bevilget midler sånn at vi kan få sammenhengende planlegging og utbygging, at ikke det blir stykket opp i mange småprosjekt, men at vi får prosjektfinansiering som ser på det her som et helhet og et sammenhengende prosjekt. Samtidig så er det jo veldig viktig at vi får den gode prosessen med planfremstillingen, at vi er fornuftige i løsningene, og at vi får det fram til rett tid. Og står vi sammen om det, så står den jo mye sterkere. Hvordan har det fungert med folket i Setesdal da? Veldig bra fram til nå. Vi er helt... Så det har jo en Setesdalsråd, går jo inn og er med oss, og både i prioriteringer og er med og hjelper fram både planer og... har jo gått inn med planmidler når vi mangler det. Riksvei Sørlandet, som begge fylkeskommunene og kommunene på Agder står bak, har fullføring av utbygging av Riksvei 9 som et prioritert prosjekt i forbindelse med neste nasjonal transportplan. Så det prosjektet her med å få fram den gule midtstripa, det står hele landsdelen på Agder bak. Hvor tid tror du på midtstripa er ferdig på Hovden? Ja, det må bli rundt 2020. Jeg håper i alle fall ikke at jeg skal gå her så lenge. Men i 2020 da må den være ferdig. Vi skulle gjerne hatt 350 millioner. For vi har 100, fylkeskommunen og kommunene har 100 i konsesjonskraftavtalen. Så de pengene skulle vi hatt. Hva kan du gjøre for at dette skal bli realisert? Nei, jeg kommer til å sidde på hver enkelt av de som sitter i samferdselskomiteen til de millionene jeg bevilget, for dette er så viktig for hele landsdelen, men det er jo mye større enn det, for denne veien begynner jo faktisk i Danmark. Den gjenger fra Hirtshals og helt opp til Hovden, og nå gjenstår det bare noen få prosjekter, og der er det så viktig at Stortinget bevilger de pengene.